Universitetet i Tromsø, Norges arktiske universitet, har en strategi som heter Drivkraft i Nord. Den går fram mot 2020, og en del av den strategien er at vi skal tilby attraktive utdanninger på høyt internasjonalt nivå. Som en del av å få det til, ønsker vi å tilby alle studentene våre, uansett campus, uansett utdanning, mulighet for å ta et internasjonalt semester. Vi ønsker at de skal kunne ta det internasjonale semesteret på et godt universitet. Et godt studie som er kvalitetssikret av oss. Vi tror at de vil få en enda bedre utdanning. Vi tror at det er veldig godt å komme seg ut og se hvordan det er i andre deler av verden. Og vi tror at studentene har godt av det i studiet, men også i arbeidslivet videre. Om de skal jobbe i offentlig eller privat sektor, så vil de få et nettverk som de kan gjøre bruk av senere også. Det tror vi kan være med og gjøre at universitetet blir enda større drivkraft i Nord.